dag. Det er helg. Vi er tilbake her igjen. Som dere så i forrige videoen, så fikk dere unna resten. De grillrammer jeg skal bytte. Jeg må bare få tak til den andre med Ola når jeg er på jobb. Og tankklokke. Så regel så bruker jeg å ta bort den kuren i tankklokke her. Det skal jeg gjøre nå også. Det har dere gjort på alle bilene jeg har bygd opp siden siden dagen andre. Siden den første inn i 2006, 20 år siden. Fy faen gammel. Men nå er jeg egentlig litt sånn, hva skal jeg gjøre i helga? Hva rekker jeg å gjøre? Jeg har lyst til å lakkere inni og innvendig og ordne interiøret litt rann. Få det på plass. Jeg rekker ikke å ordne understellet og den biten i helga, siden nå er det sent på fredag, jeg har ikke begynt ennå. Det frister egentlig å slippe ned inn i dører, inn i døråpninger, inn i panser, inn i skjermer, og bare få det lakkert. Og montere dør igjen, og lakkere kun utvendig, hele utvendig etterpå. Og da vinger og takvinger og fangere løs, speil løs, men det er alt annet på bil. Det er da du får best resultat av minst mulig fargeforskjell og sånne ting. Men siden jeg skal sandblåse og greier, så er jeg litt usikker på om jeg har lyst til å gjøre det, fordi at støv og sand og dritt egentlig så spiller ikke det så stor rolle. Kanskje. Kanskje jeg bare skal gjøre det. Skal lakke den inn i. Kanskje jeg gjør det. Jeg får sove på det. Se hva jeg finner på i morgen. Det er jo forholdsvis... Det er jo ikke fort gjort, vet du. Men vi kan jo tro det. Men da må jeg bestemme for farge også. Ja. Nei, jeg får tenke på det til morgen. Om jeg skal lakkere innvendig eller ikke i helga. Det frister egentlig veldig. Jeg har jo ikke så mange uker igjen på det her. Jeg må flytte skjulsen. Det kommer en video på det også, men da må jeg ha garasje. Garasjen hjemme, det har vært byttet en bakvegg siden den var bygd i 1976 eller noe. Den trenger jeg oppfriskning. Er det noe som jeg burde filme og legge ut også, eller er jeg ikke noe så interessert i det? Hvis det er interesse for det, så kan jeg prøve å gjøre det. Hvis ikke, så gjør jeg bare lell. Men, ja. Tar den i morgen. Da har vi en plan. Hva jeg skal gjøre, kanskje. Ja. Jeg kan ta til sånn. Da er vi tilbake på arbeid. Da er det sånn at jeg ikke er alene her, så jeg er litt usikker på hvor mye filming det blir. Men jeg skal prøve. De holder på borti der. Så her er bare å være. Det er ikke slakt så vanlig. Jeg bestemte meg for å lakkere innvendig. Altså inn i panser, inn i dører og inn i døråpningene. Inn i bakserom, bakslokket.
Og så tar jeg med taket. Fordi at da kan jeg bare maskere det. Når jeg har hatt på døren og skal lakkere utvendig, slipper jeg å lene meg over og lakkere. Så nå er jeg egentlig bare plukket alt, få alle delene i stativ, og så måtte over dem. Jeg tror timelapse noe til det, og så ja, får vi ta den igjen når jeg skal bestemme for farge, for det har jeg ennå ikke gjort, egentlig. Jeg har sånn cirka bestemt meg, men ikke helt. Så ja. Jeg er litt spent. Den fargen som jeg har tenkt på, den var jævla fin når hun var nylakkert på en framfanger. Når du kikket på bilen, så var hun jævla kjedelig. Dro jeg jævla lysavhengig for å se fin ut. Men nå lakkerer vi innvendig og taket, så da er det mulighet til å se den ut i sola. Jeg tror jeg lakkerer kanaler faktisk, for at da kan jeg tektolere og greier. Men da får jeg i hvert fall sett hvordan den ser ut når den er blank og fin og nylakkert på E6-a. Så sett opp kameraet, ta litt timelapse, og så tar jeg den etterpå. Sånn ikke mer, jeg mener du. Som du ser da, så ble det ikke lakkert i går. Ting tar jo så regel lengre tid da, enn hva jeg tenker å planlegge. Nå skal jeg bare vaske over her en siste gang. Og så ha på noe maling. Jeg er egentlig ikke helt bestemt meg for farge ennå. Det står mellom to farger. Så jeg får bare bestemme når det står og blander. Tror jeg. Jeg har aldri vært så usikker på et fargevalg tidligere. Men ja. Bilen er i hvert fall klar. Jeg er jo ikke ferdig så mye til andre delen i går, eller? Mye krek og kroker, så det tar jo litt tid. Døren er ikke klar. Skjermene med matt over innvendig. Det er bare matting innvendig til døren, ja. Matte innvendig, fuge. Panseret er ferdig mattet innvendig. Og bagersluka. Så må det selvfølgelig vaskes da. Så lakker jeg bilen nå først. Så får den stå mens jeg gjør klart resten. For egentlig å se hvor langt det kommer. Så jeg tar opp så mye stativ, så har det beste vært å fått lakkert alt i dag. På klokka rekk. Har hatt noen til å pusse innvendig. Nå så har jo det nesten vært bare for meg å sprøyte de delene etterpå når jeg er ferdig å lakkere. Men selve lakkeringen tar ikke så lang tid, så får se hvordan det går. Litt innstilt på å gjøre alt på denne bilen her alene, så ja. Får bare
Vask over og bland maling. Tar den igjen etterpå. Tar den igjen når jeg blander maling, tenker jeg. Da har jeg blandet maling. Det her viser jo egentlig ingenting da. Ser egentlig bare mørkeblå ut her. Men i blandingen så er det 4 forskjellige palmor, hvitt palmor, og så er det svart og så litt blått. I teorien så skal den, eller i teorien her, den er levert til Toyota, og alle Toyota ser jo gørrkjedelig ut. Men vi hadde en bil inn her i februar som vi lakkerte fanger på, og når sola traff den så var den jævla fin. Ja, mørkblå, og så knekket over til lilla nesten så hun tar highlight-lillaen som var på S13. Har det ikke vært for at jeg lakkerte S13 lilla, så har jeg sikkert kommet til å lakkere den her lilla. Men litt kjedelig å lakkere samme flere ganger. Hvis ikke så kan jeg henge over til grønn nå. Men nå skal vi prøve å lakkere blå lilla, og så får vi bare se hvordan det blir. Jeg har ikke lakkert med dette 100-serien her tidligere, eller glasseritt. Det er også en stund siden jeg har lakkert med base og klarlakk. Så enten så blir det bra, eller så må vi gjøre det opp igjen. Det får vi se snart. Bakskjermen ser jo ikke ut, for den er ikke lakkert egentlig. Det er bare fyk, for at nå skulle jeg lakkere innvendig, og taket, innvendig bakslokket, og fremme i. Nå skal lakkere døren innvendig, og så skal utvendig slippe så det lakkeres. Men poenget var å få taket bra, og ingen dør inn. Og sig. Par støv på taket, men ellers så tror jeg det ser ganske greit ut. Og så er jeg ganske heldig. I dag er sol ut, så kan jeg faktisk få sett hvordan farger her blir. Så nå skal jeg kjøre ut. Nå er den skrangelhaug, for at det er ikke eksos, og den 4 så hopper her i stedet, så jeg gidder ikke å filme. Ja. Hva skal jeg si? Farger skal egentlig knekke over det lilla, men jeg klarer nesten ikke å se.
Men ser ikke hva som er på skjermen. Det er jævla fin blåfarge i hvert fall. Ser det ut som. Jeg tror det blir bra. Nå angrer jeg litt på at jeg ikke lager hele skjermen. Det er forholdsvis tidlig på dagen ennå. Jeg har ikke slippet inn i døren. Jeg har slippet inn i panser og inn i bakerslokket. Så jeg tror bare jeg hyver det inn i lakkboksen, og så sprøyter jeg det innvendig. Setter på de 2 delene, og så tar jeg til i helg. Men jeg skal filme at jeg gjør det. I somme lys og vinkler så er det sånn lilla skjær, men jeg klarer ikke å se om det kommer fram på kamera. Det var blankt da. Det er mye glitter. Tøft. Bare resten igjen. Snart ferdig nå. Tror jeg skal bytte farge på hjula. Nei, på full boksen igjen, så lakker jeg litt. Jeg synes liksom det er litt greit når ting ser litt ordentlig ut. Så jeg liker å gjøre meg litt flid med finishen og sånn. Lakkert innvendig i baksløket, og hengslene sto på. Så da er det gjort. Og så monterte også. Og montere sånne store nylakkerte deler som det ikke bare har hekt på, sånn som døren er litt sånn ekkelt. Gjorde det samme med panseret. Gjorde ikke noe med døren. Da må jeg satt til sides innpå her. Jeg får se om jeg gjør noe med dem i løpet av uka. Hvis ikke så får det bli neste helg. Så tror jeg avslutter videoen her. Har vært rett farge, eller har vært det for jævlig? Har det blankt nok? Legg en kommentar, lik, del eller lett å være. Her er så vi. Takk for at du følger med. Hei nå. Litt bonusklipp da i kveldssola. Ikke sol, men vanskelig å få fram hva farge er, men det er mørkeblå, ish. Og i rette lyset skal den knekke til lilla. Men nå ser jeg jo ikke hva farge det er, men jeg tror det blir bra. Så går vi på neste.